Hei, jeg heter Arnfinn Seim og er kommuneoverlege her i Rissa. Vi er 8 leger som jobber her på kontoret, og vi betjener hele kommunen på knapt 7000 innbyggere. Jeg er den som har jobbet her lengst, men vi er faktisk halvparten av kollegene som har vært her i mer enn 10 år. Og vi ønsker deg velkommen til å søke jobb her hos oss. Hvis du har lyst til å jobbe i et inspirerende allmennmedisinmiljø. Jeg synes det er fantastisk bra miljø her da. Og vi føler at arbeidsoppgavene de er interessant, som at jeg synes det er i hvert fall like interessant her som på sykehuset. Og etter at samarbeidsreformen tredje kraft, så overlatt sykehuset mye videre behandling til oss. Veldig mye som kommer mye tidligere, for de blir utskrevet mye tidligere fra sykehuset, og vi har fått mer og mer faglige oppgaver som vi er nødt til å kanskje oppdatere oss på ting som vi kan fra før. Ja, jeg tror det er mye derfor at det blir så interessant som det. Og det kanskje legene synes som utfordrende og godt faglig miljø. Vi er opptatt av fagutvikling, og flere av våre yngre kolleger blir med spesialisering i allmennmedisin. Da legger vi til rette for det, for eksempel ved å sørge for vikar når du skal ha sykehustjeneste. Vi har også lokal smågruppe, og vi arrangerer lokale emnekurs i samarbeid med kollegaene i nabokommunene. Legekontoret er for øvrig veldig godt utstyrt, så vi får gjort det aller meste her hos oss. Jeg heter Jörg Salaba. Jeg er opprinnelig fra Tyskland. Jeg har jobbet i Rissa helt siden 1999. Det er et meget spennende fagmiljø jeg har i Rissa, med god tilknytning til NTNU i Trondheim. Og så har vi nettopp fått etableret en ny teknologi som heter Ultralyd, som gir en god lokal service til befolkning. Det er en barbeapparat, slik at vi kan ta ultralyd her på kontoret vårt. Vi ligger også på sykehuset og tar ultralyd hjemme hos pasienten eller på sykehjemmet. Og her har vi et stort og fint laboratorium. Vi kan ta masse prøver som vi kan få svar på samme dag. Jeg heter Kjennes, og jeg er ny fastlege her i Rissa. Jeg begynte 1. september. Jeg synes at jeg har hatt en veldig fin mottakelse på kontoret her. Veldig blid folk. Du får hjelp til nesten alt, og det synes jeg at som ny, og at dette er veldig bra. Jeg har egentlig 2 stillinger her, som sykehjemslege og fastlege, og det synes jeg også er veldig glimrende på sykehjemmet. Jeg synes det var også veldig deilig. Jeg fikk brev fra ordfører som velkomst. Så det synes jeg det var jo veldig deilig å få med. Og det setter jeg pris på. Så hvis du har lyst til å jobbe her i Rissa, du er velkommen. Og vi setter pris på at du får en veldig god kollegiale system, både på legevakta og her på kontoret. Selvfølgelig, og hvis du savner byen, så du er ikke så langt fra byen. Det er bare å satte seg på bil eller buss, og så er du frem til Trondheim. Det er bare et stykke unna. Så det synes jeg er gledelig. Og så det at du bor litt utenfor byen. For meg som har små unger, så synes jeg at dette er glimrende. Skolen er veldig nær. Butikken er veldig nær. Du har 4-5 forskjellige matbutikker, så du vil aldri savne byen. Så samarbeider vi mye med NTNU. Både om undervisning og forskning. Hvert år tar vi imot flere legestudenter i utplassering i allmennmedisin. Selv så jobber jeg deltid på universitetet som professor i allmennmedisin. Og flere av kollegene her på kontoret har deltatt i forskningsprosjekter. Så hvis du skulle være interessert i forskning i allmennmedisin, så skal vi gjerne legge til dette for det. Den viktigste grunnen til at vi ønsker at du skal søke jobb her hos oss, den er likevel den at vi som jobber her, vi trives så godt.
er på legekontoret, så har vi et veldig godt arbeidsmiljø. Og vi trives godt her og samarbeider godt med øvrige deler av kommunehelsetjenesten. Og også med samarbeidspartnere utenfor. Og i tillegg så er Rissa et veldig godt sted, både å bo og leve. Så velkommen til oss!